Vi er nå I Vest-Tyskland under den kalde krigen. Her oppstod det en gruppe som kalte seg for Røde Armé-fraksjon. De hevda at NATO-landet var styrt av tidligere fascister, og at de måtte føre en frigjøringskamp for å redde folket fra det her fascistiske styret. De var innbytte kommunister, og hele gruppa hadde røtter tilbake til studentopprørene I 1968. Men de mest kjente Anders Bader og Ulrike Meinhof. I tysk presse ble denne gruppa kjent som Bader-Meinhof-banden og ikke Røde Armé-fraksjon. Terrorangrepene de gjennomførte var mange. De var ikke aktive I så veldig mange år, men de rakk å gjøre mye. De likviderte, kidnappet, sprengte og gjorde livet kjipt for tyske næringslivledere, banksjefer, embetsmenn, politifolk og soldater. De ble ettersøkt, og det ble etter hvert utlyst en stor dusør for å få tak I dem. Det ga ikke umiddelbare resultater, men I løpet av et par år med terrorangrep som toppet seg I Stockholm, så klarte man til slutt å sirkle dem inn. Det som skjedde I Stockholm var at denne gruppa beleire ambassaden til Vest-Tyskland. Det tok lang tid før det svenske politiet klarte å gjenvinne kontroll. Etter hvert så kom det til at de fant ut hvordan det var, og det ble satt inn enorme politistyrker for å bekjempe de her. Det gikk hardt for seg under arrestasjonen, og det var ikke alle medlemmene av Bader-Meinhof-gruppa som overlevde. Noen ble sendt til fengsel, og blant annet Ulrike Meinhof døde I fengselet. Under begravelsen hennes var det rolig opptøyer, men dette markerte da slutten for den første generasjonen av terrorister fra Røde Armé-fraksjonen.